Ja, velkommen til husmøte I kveld. Vet jeg, stunden Herrens hender, Herre. Takk for at vi kunne samle om 20 år etter kveld. Takk for at du den samme i jaren det at leve jeg tøyer. Takk for at du giver oss 20 år, og 20 år det ljøse som lyser oss veien, Herre. At ljøse godt okkara. Og takk at du lovar I her som tvei, jeg tror jeg savna saman I navnet tøynen, her du midt I middelen tar, altså du her I kvall tjokken, og byter med styrsjokken, og mæt okken vi til Norge, mæt okken vi til dør, til nærværen, styrk okken I andan, styrk okken I trunne, og styrk og valgt sikkerne øyne kvann som lurstar I Jesu navn. Sikna stunden av byter med salva min munn, og byter med salva øyrene, og hjørsten av øyne kvann som lurstar I Jesu navn. Amen. Nekka som og jøkken og ærene så gjerne byrja jeg til at gjøre innsløsår, ta mot vi 2011. Ta jeg byrja jeg til at jeg bibeltøyngar arbeid, ta kom jeg I samband vi baptister I Danmark og Schweiz og USA. Og som et eller annet det kom inn I en gruppe her, det som det ble avvarskaver av falskje, og nekka som øyelig innelig tjatt høymon til om familiene. Om familiene, og ta I så fikk King James Bibelene og det her, og begynte hukse om det her. Så sa jeg ting som omgang jeg vil hukse om før, altså hvordan viktig familien for det gode, og hvordan grøy Bibelen om familiene. Og så synes jeg som Arne Genga, hvordan familien for avkøringer, og ikke det krefter altså som vilja petta familiene sånt der. Og til jeg sier familiene, så mener jeg tjattende familiene. Og rødt og sammensetningen av familiene. Her mæveren forsyrgjare og det her. Og konan mamma, hun heima for det meste, og hon hever sånne ting, og mæveren forsyrgjare, ja. Og hver myndelagan, jeg tror ikke spurninger, hver høtte tror ikke spurninger, til mæveren. Og det heter alt ting som og øyla og alloppen I det. Og I samfunnet så hører man utvarpe og til å bare slæ nå tar første viken her at man har kringvarpe fra og de sitter her og nevnt onkel Fløyngon og de snakker om at det jaunstøv og toxic masculinity og at her at konar må det var frugjerast ja og alt det her få som løn som øveren og alt det her og det lukka som dreimeren det det øynast det at konar skal være fri og skal kunne være ja det faktisk kvinnefrugeringen og alt det og så igjen det har vi ikke dik altså så igjen det har vi gynnt fram I samfunnet så har man bare sett her at familien mer og mer oppløst tjonaskillene over vekster og hvis jeg kunne krever jeg enda øysen til at jeg skulle frukt kunne drepe oss I avfølte bad og alt det her og det har man øysen I kringvarpen morgen, 18 av morgen til sommerfalskene til sommer som arbeider for det fostertøk og de arbeider for sin her at ja, hva skal man si kona skal gjøres til mann eller kona skal gjøres til mann og hva skal mæveren være ja, jeg vet ikke men tja øyne tryggvante som hever seg og I Guds års lærer om disse ting her blir det holdt grøtt og tøy vil I kvöld, ta følte I sørsta lærerkvöld, vi alle halda møte, men det ble utsett, at tå som familjene og takkast til tingene fram, og derfor det gjør I kvöld.
Så jeg har skrivet nyer her, mævur og kona og tjonabanden, mævur og kona og kyrkjegods, og mævur og kona og samfellan. Mævur og kona og tjonabanden, mævur og kona og kyrkjegods, og mævur og kona og samfellan. Og dette lukka som kvært viser Guds år rollemønstre. Nekka moner altså, nekka moner av kona og manne, eller skal mævur være som kona og kona være som mævur? Hev god skapt okkur bara som individ, altså som bara menneske. Altså, det er ikke til at mævuren hever hagre vir enn konan. Det er ikke til at konan en lagre skapningur, men konan var skapt til mannen. God skapte mannen i sin egen mynd, og God hever oppenbæra seg og Jesus Kristi, og God en hannur, God fægir, han ikke mævur, og God oppenbæra seg i sine søgnen, da sånn hans kom, da kom God i kjøttet, han kom som mævur. Og bare nevna for bøyfærande at han valgte seg apostlar, han valgte seg lærersvunnar, og han valgte seg tølmenn. Og alt dette her. Og så rødder oppi som Øystein sier at her, ja, men hatta Luise, Bibelen en tusendavis av gommel bøk, hatta Luise, hvordan man hoksa i toa og så da. Nei, men så sørst du vers 18, her Paulus, apostelvarsar Jesus Krist, skriver til menighetene, og han sier hvordan tingene skulle være. Og så at det ikke hvordan bare tingene bare væru, men han sier hvordan det øya være, og det så det som han sier, det så han de tra vi skriftene som holdt, fra første søyen og i første Mosebok, her som han ser hvordan god, altså han skapar mannen, han setter mannen til arbeids, han setter mannen at røtja orstagaren, men konuna ikke. Hon skal være mamma og sånt, da. Og så låg fra byrjan av her, og så også til vi synes at God sier vi Evo at mæveren skulle valda henne. Så han setter han iver henne. Halleluja. Takk og lov. Hva som var det minne, ja. Så myndeløgjen i heimenon, myndeløgjen i middelen kone og mannen, da leser vi et langt i Genesis 3:16, ut ur Guds egna munne, ut ur Guds egna munne, Genesis 3:16, stendur, Herren sier, vi kvinnerna sier han, Genesis til 1. Mosebok, 3:16, vi kvinnerna sier han, jeg vil størlige markvalda tunna sorg og tunna framæling, at vi bandsføringa gjerra, sorgen til poinan som konan hever med og ber bøtten, ja. Og i sorg skal du bæra fram bøtten, og tunn tra skal være til ektamanns tunns, og han skal stjøtna iver her. He shall rule over thee. Altså stjøtna. En stjøtnar hvis man tog det til dans, så det en regent. En regerer til noe som en kongur gjør. He shall rule. Det vil si at mævren hever myndeløygan. Mævren hever myndeløygan. Og hette ikke en fremmed læra. Hette stendur Nutja Testamentet. Og 4 Korint. Vi fer inn i Nutja Testamentet. Det altså 233 i Nutja Testamentet. 233. 4 Korint 11:3. Det nekk blæing i kvöld, men det 7. Det har vi gått av. 4 Korint 11:3. Så i 233. Ja, vi leser fra vers 8. Været til etterfylgjere av mer, enn ta ons og eøsen i av Kristi. Nå pryset til brøver at det minnast til munn i øtlen tingun, og halta fyrskipannar, som avhandlet til konter. Det vil si Paulus som apostel Jesus Krist, han fyrskipa. Han sett nokkur ting i rattle, såleis øya tingene vera
så de høyla. Og her kommer man til det første fyrskipanna, og til vers 3, men jeg vil de haft ikke vita at høvur hvers mans Kristus, og høvur kvinnunar mævurin, og høvur Krists god. Da man sier høvur, så hikker det av en kropp, så høttet det haksta, det det som stinger upp herrarna, og til høttet som støyrer. Det vil si høvur det som egentlig myndeløgjen, det det som høvurskapur, til nekka to gjev det under en høvurskapa, og høvur kyrkjunar Kristus, Efesus 5. Men høvur mannsins, det vil si så det flesta mannen, Kristus, han sier høvur, han sier Herre kanst du, eller Herre vilt du, eller Herre, og så gjør. Og han sier her, høvur kvinnunar mævurin, og høvur Krists god, det vil si Kristus hever, han gjevs under fægirina, det vil si god hever en av sin rank, og vi færa til 4 Timotheus, og tann rangen, det tås sjåan om myndeløyka, og utan myndeløyka, så verir det som øyder anarki, og det ikke til at jeg god jeg lukker vel at mævren skal være harrendur eller nekka tøylukt, men vi har ikke stjernarløse. Hvis du øyne til at mævren hever sutt høtt, han er ikke utan høtt, og det stender øyne i 4 Petersbrev troi at hvis mævren ikke fyrir vel og rett ved konene, så kunne bønner til honom være hindra Du forst det? Det vil si at han byr til sutt høver, nei, så vil han ikke høyre. Han tar det harsht og lukka, tog at han som tog at høver iver, hever tog ikke færre rett vi. Det vil si at tog måst tog gjøre det opp, og byr en fyrirgjeng hvis du hever gjørt nekva kjærst, og ta Guds hjärsta atter lett møtetæra. Ja. 4 Timotheus 2 fra 11 til 241 i Nya Testamentet. Hetta faktisk fyrst og fremst og i møgnhjøts høpe, men hetta lærer okken øysne ting om mannen og kvinnerne. Det her stender fra vers 11. La kvinnorna læra og kvirre vi atlar i undergivne. Så hon skal være undergiven til nekka som vi langt har etablera fra Genesis 3:16 og 4:11, at kvinnan hever et høtt og til mæveren, til å si øysni og i samkomhøpe skal kvinnan være undergiven, og hon skal lære, hon skal ikke være lærere. Hvor er det? Men jeg lover ikke kvinnu af fralæra. Kvoi? Ja, tror at hon er ikke ta plosset. Etla tilrena myndeløyga. Tilrena, til å si kradda seg. Myndeløyga iver mannen hon, men er veri kvirre. Kvinnan skal altså ikke røyse opp og tala lukka som er myndeløyga iver mennene. Nei, hon skal lære i kvirre, så er. Og så kommer man til grundina, i vers 13, til at Adam var fyrst myndavur, sujan Eva. Til å si at skapanar ordningren legger disse tingene ut. Etla myndar det her, skapar det her. Adam var fyrst myndavur, og han var skapar til god. Og Adam hever myndgods, til god kommet i kjøttet, og han kom som mæver, ikke som kona. Så sier god, det er ikke godt av mæver ønsomatler, han skapar en hjelp ut ur hans rivjabøyne, og han skapar en kvennmann, en kona. Som han skapar til mannen, så gjør, ja? Ja, vers 1. Og Adam var ikke tøypaver, til å si lokkaver, snuttur, nesadrien, men kvinnan, verande tøypa, var ui misgjerne. Adam var ikke tøypaver, men kvinnan, verande tøypa, var ui misgjerne. Hevast hetta, hon skal være frelst ui bansføying, til halde afram ui trygg og velvild og høylaløyka vi hausemme. Ja, så vi sutjar her at det vel etablera, òsni og møgnjøshøpe, at kvinnan skal ikke tilrana myndeløyka.
og Paulus, apostel Jesu Krist, gav ikke kvinno løyvi av fralæra. Og dette stendet som en forskrift og i 4 Timotheus brevet, som utun i Bibel, og prestene det har vilja slett ikke om at her, nei, til halda til funter og snakka om at her, og mykje alt, og vilja tolka det, og ditten og datten. Dette stender altså som forskrift og i Guds åren, men tøyer anden tåler det ikke, man ganger med det døy, man vil kappa tingene høtte, og i tøy verer omgang tøy nøkker sikning. Vi færa vågjere. Med vår kona og bøten. Efesus 5. Efesus 5. Det så i 204 trus. Efesus 5 fra vers 21 til 33. Fra vers 21 til 33. Vi byrja fra vers 21 til at det til om noe annet. Her stendur undergjevande til kun sjálvar hver for i øron og i ötta gods. Hatt brøramittlun. Han skriver til meg at han skriver undergjevande til kun sjálvar hver for i øron. Det vil si, vi skulle ikke være sånn at vi hevde okkon og vilja råa over øron hvis det ikke akkurat plass og så gjøre. Men vi skulle være lydlater og eimjukir og undergjevande hver for i øron. Men så kommer vers 22. Og her kommer man inn og ekta kon og ekta mann. Hvordan det her? Jo, her stender klart. Ekta konur, undergjevet tikkun sjálvar, ifri tikkar ekn og ekta mannen, som herran. Her stender ikke hver for i øron. Men brøramitlen det hver for i øron, men mittelen kon og mann, så her det at ekta konan skal undergjeva seg mannen. Tui at ekta mævren høver ekta konar. Det har vi langt etablera, Genesis 3:16, 4:11-3, vi har langt lyset det. Ekta mæren høver ekta konar, enta eins og Kristus høver kyrkjunar, og han frelsar likamsins. Tessvekna, eins og kyrkjan undergiven ifri Kristi, det hun jo, såløs veri ekta konar, fyrir sunn ekta mannen, og i ötlu lutun. Så stendt til ekta mennar, ekta menn, elsker ekta koner tykkara, enta som Kristus òsni elskar i kyrkjuna og gav seg sjåvan fyrir hana. At han måtte halka og røntse hana vid tvainsni av vattnet vid årenum. At han måtte sette hana fram fyrir seg sjåvan. Og en dult som kyrkja, oi hevande blett, eller rukko, eller nekkan flukan lut, men at hon skulle være høyla og utan lute. Såløs åttu menn at elskar sunnar ekta koner som sunnar ekna likam, han som elskar ekta koner sunna, elskar seg sjálvan. Det er ikke med av nekkant vi enn heter seg dekna kjøtt, men nører og fjolkar til, enn til ønsk herren kyrkjuna. Til å videre limer av likam i hansara, av kjøtt i hansara og av bøynen hansara. Av hese grunn skal med vår færa fra feirsunne med vår, og skal være sammåntur et sunn i ekta kono, og det skulle være ått kjøtt. Heter han mykje løgndardømur, men det taler vi til Kristi og kyrkjuna. Hevast detta, la kvann og ein av tikkun fyrir seg, såløys elska ekta konu syna, enta som seg sjálvan. Og ekta kona sykje til at hun vire ekta mannsyn. Så ekta konar få øyna anmenning og øyna anlegging til å være undergjønnar. Og ekta mennir få øyna anlegging til at elska. Det vil si elskar mævren som han øyer, så elskar han så som Kristus elskar okkon, til vi djeva og være tryggvor, og elskar konan, og det vil si at han kristna konan, hon skal elska Kristus og akta god ved halta hans år, og hon undergjevelig, så hever mævren en kona som egentlig under honom, og menn elskar at heva konan under seg. Så har det lagt vi at elskan rett og sånn. Og sånn det lukka som samansett, det akkurat som hand i handska. Det ikke tvær handskar eller tvær hendur. Det hand i handska, det nekka som supplerar på et annet, som skapler på et annet, som fungerar saman i harmoni. Som oppfyller tørvene av kvar nøren,
Mävren är skapt som en maskin, han är 25% starkare än konan. Han är skapt till att arbeta, han klarar att lytta och han är överhuvud bygge och allt det här. Han bygger hemma, men konan är akkurat som bövan som öra vara hemma. Öra, alltså så är det böten och allt det här. Och hon öra vara hemma och passa bötterna. Och mävren öra vara ute i arbeta och försörja och vara brevvinnare och allt det här. Og hetta er det som så som smadrangur i Ridvik og østne av munnen aldre tar vokse opp. Det som generelt vært her at mammenar var heima, hetta var Iron Badnagara komme. Og jeg har gjerne 4-5 viner i Ridvik, anki var skiltur, for jeg spør etter øyne kvarne av dem som var en mamma heima, og pappan arbeidet. Og pappan var arbeidsdagen til klokkan 6, pappan kom heim klokkan 6:30, og ta stav natten av våren. Og tar både halvan del leier det, eller høyland del leier det. Anki var blekka var Badnagar, en sort fall. Og anki skiltist. Anki skiltist. Altså, sjåvan de ankur, hette vi i 70-tallet, skilsmissene byrja av ganske 18 krutje, eller så sånn, men det det fløy opp etter. Og det allmänna kan ikke reddes den her, oansett hvordan jeg kan millioner til sette inn og få serfrøyngar at Røyna Bjarkus nere tar komme omgående Bjarka til det som hent til at konefallet blivet altså restsaka anden til en ande, altså til opprør. Så anden og isen her til opprør, ikke bare i møte mannen, men i møte Guds åre. Det Guds år til blueprintet, til Guds skapande ordningar, til Guds atlan, og det bærer vi at komme atter til Guds års ordningar og veløyngar, at vi kommer at tingene bløyva som det skapt, til det skapt, og som det atlan, og som det kan fungera vel, og alt det forskjellige. Jeg snakker med en eldre mann ut i skåpen, som fra Funninge. Oppvakten Funninge. Funninge var han, ja. Paulans Jakob, han eldre med over her. Og jeg spurte han var eldre, jeg hadde ikke han deier enn. Men jeg spurte han, han vaks opp når i Funninge, om det var skilter her. Han sier nei. Altså, hette var 18 krutje, ta fullt av falsk bygg i Funninge. Anki. Men så tatt vi pratet 20 minutter, så sier han, jo, oin. Oin, altså, oin, eller 22, eller hva sier man, 21 kiltus, da? Men hoksa der til, hvordan jeg det brøtt, og det det slett sjåsner. Og det kan slett ikke råkna vi tog at tjunabandet altså automatisk helter, da. Jeg halde til tog at man er fjerna luime, man er fjerna, man er brøtt lukka som forhold, man er brøtt hva tjunabandet Og det folk fra utgangspunkten halda til at ja, gifter eller ikke, det er bare papur, det er bare, du vet det? Folk råkner det som noe absolutt, som noe høylagt, som noe, folk ser ikke høyt på det, som det øya, som det burde. Vi færre til Kolossobrevet, Kolosso, kapittel 3, nekka så i fram etter, Kolossobrevet 3, fra 18, 7-22, i Jesu navn. Paulus, han skriver dette til Efesus som møgnøtene, nu skriver han brev så til Kolosso møgnøtene, hva det noe annet? Og det bare Paulus møgning, når det er Guds år, jeg har ikke hørt det her, til som sier bare at det Paulus møgning, det er Guds år. Hikk, Kolosso brev 3 fra 18, ekta konur, undergjevet til kun sjálvar iver til ekta mannen, som til hørslet i herran. Og så ta nasta,
ekta menn, elsker ekta koner tykkere, og vil ikke borser mot dem. Akkurat det samme som vi sa her i Efesus. Men her kommer han til bøtnen i øsne. Bøtnen, loje tykkere foreldre i ødlom tinkun, til at dette vel toknande i fri herran. Fedrar til å si pappar, fedrar ikke tykkere bøtnen til fyrstnes, til å si ikke provokere deg til ikke pressa deg for negv, gjev dem en sindra fruihøyd, men amen deg og alt det her. Ikke tykkere bøtnen til fyrstnes, at ikke de vil møtfallen, så at de ikke missa møtet, du vet da. Gjev dem lov til å være bøten, og lysen til å skikkelig og alt det, men amen deg og rattløy deg og alt det her, men ikke eikja deg til fyrstnes, altså, ikke pressa deg. Ja. Den neste kona, mævur, kona og god. Mævur, kona og god. Ta færre til 4 Peter. 4 Peter, tror jeg. Det altså jo 4 Peter 3, 712. Ja. Mævur, kona og god. Vi har snakket om myndeløkene i heimenon til mævuren, sjående. Mævur, kona og bøten. Kona skal undergive, mævuren skal elska, og bøten skulle akta. Mævur, kona og god. 4 Peter 3, 8-6. Lukka løys til ekta koner. Vere i undergivne. Hette Peter altså. Så hette ikke bare møyningene av Paulus. Hette Peter altså som skriver uiblåst av Høylig Andanen. Driven av Høylig Andanen. Vere i undergivne fyrir til ekta månen. Nekri lugi ikke åren. Tar røysne med 8 år vera vunner vi etferden tja ekta konen. Men der sko at det er kusko etfer samkobler vi 8. Kvars prøying, let han øyvere handa utvortes prøying av at flatte hare, og av å være i godle, eller av uilating og skarsta klei. Men let han være hin dulde med av hjertans, det dulde menneske og hjertanon, og i tog som ikke forgånge ditt, enn ta prøyingen av en eimjukon og stidlun anda, som i eksjøn gods av miklen vire. Til etter hesun hottarleie og henne gamle tog, henne høyla av kvinnerøysene, som lito av god, prøyde seg sjálvar. Altså, der prøyde seg sjálvar vi gjennom stidlun og eimikon hjersta. Det var til høyla av kvinner, verandi og undergivne fyrir sunnen egn og ektamånen. Enn ta som Sara lutte til å si akta i Abraham, kallandi han herra. Hvers døtur til dero, så langt som det gjerra vel, og ikke rattar for nekkare rasslo. Men så kjenner til mennene, og til den samme avmenningene, så må løys til ekta menn, bygge vi tøymen samsvarende vi kunnløyga, det vil si brudje vusdom, djevande ekta kunni høyur, det vil si ikke trampa, ikke kleirana nyer, men djevande høyur, det vil si djevande viring, djevande raus og det her, det var altså, ja, som hinn veikara kjere, og som verandi arvingar saman til nøye lufsins. Vi arvingar saman til nøye lufsins. Vi har en arvar ikke fram konuna. Konan er en sval, en frelst, så er en lukka vel frelst som en. Og vi arvingar saman til nøye lufsins. Men oi, samanhengen, så har vi god sett mannen om han fyra. Men til også et arbeidarplass. Og til til å verja og forsyrja og forsvære, altså verja også møte høttan, møte avloppen og det forskjellige. Også til å verja konene, også vi tunne likamlige styrke og så gjør, ja. Men så sier han her, som er de arvingar saman til nøye lufsin, så sier han, jeg tykker av bønner vil ikke hindra er. Hva kunne hindra bønnene? Hvis mæveren ikke gjør konen i høyur, det vil si han råknar en som mæka, han vanvirrer henne, han bare tar seg nyr av henne og knuser henne sånt og så gjør det. Det er ikke sløy til. Det vil si at du hever avbyrd, og du, hvis du ikke gjør konen i høyur, det vil si at du gjør henne vannæro,
att ära kvart det över att du till vann ära. Så kunde tunna böner bli hindra det vill säga ta tuchen framför ditt hött som Kristus. Jag ber om akkurst. Så kunde tunna böner bli hindra till du inte har uppförst till rätt i för två personer som du har haft i. Ja. Vi får avgöra till punkt 4. Stjärnan av landi och boje. Stjärnan av landi och boje. Är det givet till Anna Kini eller är det lika mycket? Är det lika rätt här? Är det hur är det? Ja, det säger kringvarp för det. Men Bibeln säger något annat. Och jag håller mig till Bibeln. Jag vet att hon har rätt. Jesaja 3:12 till 831 i Gamla testamentet. Och det är en ta utur Guds egna munnen. Ta i Israel var frafallet och stod dömen och när, så säger Guds munner detta, i Jöken Jesaja profet, omfaltje, för att vi vill faltje munnen. Böten är det torra koarar, og kvinnor stjärna iver taimon. Avfalk mot de som loja til, 11 tæra færa skoivon, og øya ved rasa tøyna. Ja, hva har vi lyse? Hva har vi se? Holdt fra Genesis 3:16. Her så vi til at God sier vi kvinnerna at mæveren skulle stjärna iver henne. Og her sier Herren kvinnor stjärna iver taimon. Det vil si heter lukka som heter et ha. Og heter en skam som God sier. Hva falt som mine veivuker? Bøtner tar koar. Det er så sjåvande innlysande fullstendig forkjærst. At bøten koar vaksen folk. Og så er det nästa som han sier. Og kvinnor stjärna iver taimon. Og man kunne spørst dagsens samfunnet, ja, til halte det være finnaste ordan, men til halte god åpenbart ikke være finnaste ordan. At kvinnor stjärna iver falskjen, eller iver landen og iver mannen. Det er ikke rett. Og så sier han også, og folk mot de som løyer det, hva er det som løyer det? Ja, til disse stjärnerne som de høtte ta, som var åpenbart bæg kvinner og menn. Og hva hender? De 11 tæra færa skoivun, og øya, det vil si øyeledja, ved rasa tøyna. Det vil si at han løyen til genga om ikke rødt. Det gonger fra ringun til verre. Og det som lyft i alt tøy, vi som løygaratnen og kvinnefrugjengen og alt det futjarlige vinninger. Vi skulle ha det bedre futjarlige. Men hvert, ta vaks opp i 70-årene, ta bare det til einar familie at eksistera vi einar inntøkko og konan kunne være heima. Du skattene var lagre, fortjenastene var hagre, og pengene det var mer virju i pengene, og inflasjon var ikke. Og det bare til. Det vil si at god sikning vil være i betøy, men så kvart man løser alt opp og bryter alt nyer og bryter alt, så kommer inflasjon og alt det her, og prisene faller opp, og lønner skulle opp, og bare det siste 3-4 årene husene ferdig fra, det som kostet for 4 årene siden, 1,3 kostet det 3,6 lokser. Det ikke bare fordoblet, det ferdig 3-dobbelt opp. Det pura svagt. Så vi synes bare til at det ikke en sikning og isen her, som dagsens samfunnet ber visser, og før visser, tar man ganger med Guds ordningen og Guds veløyningen. Ja. Vi får øyne til åretøysene i 31. Åretøysene, de og 18 salmaner. Vi får langer etter bibelene. Åretøysene 31, vers 23. Det så jo 811. Åretøysene. Og åretøysene 31, det om man doende kone, og hvor finner henne, hvis vi leser fra vers 20. Hvor kan finne en diktsamma kvinno, til henne viri lengt for rubiner. Hjärsta ektamanns henne trygglige lydra henne, så at han omgang tørv skal heva av fondje.
Hon vill gjøre noe godt og ikke ilt allar degene av livsøynen. Og så videre. Så kommer vi til vers 23. Hennar ekta mævur kjentur i porstrenon, ta han situr i middelen hinna eldstu landsins. Hatta sånn som samfellet tabla størst, tar eldstu, tar sjaut i bojar porstrenon, og tinkavost, og tauku avgjerer og stultu. Hennar ekta mævur hennara, kjentur i porstrenon, ta han situr i middelen hinna eldstu landsins. Hva gjør han her? Han var ute i Roanon som stod på innan, som tog avgjerer og det her. Til seg han er en tingmæver. Han er en stjärnare. Til seg han her så ikke av denne gaua kvinno, fra vers 20, og tar vi komma til mann henne, så det han som en stjärnare av boinon. Så hver stjärnare det konan? Nei. Hver valgt mittel mann og kone, og hver iver, hver under. Mævren iver. Men det ikke til å være borst, men til å være en gau mæver og en elskande mæver, en tryggvur mæver, en sanner mæver, tog at han hever sitt høver iver seg, som Kristus, som han skal akta. Ja, vi får av å gjøre. Mæver og kone og kyrkjegods. Mævur og kona og kyrkjegods. Dette kan fære til 4 Korint. 4 Korint. Årsak at det så negv, det blir også så negv. Men vi møtes bare øyne fra mannen, og da må vi ha en burmalt i av Guds år. Dette ikke avkjent ting, dette ting som jeg har tås om i Aravus, men jeg kunne ikke vite, jeg måtte tekke det frem i kvalt. Så jeg kringvarp i køyra og dolkar sinnen i avførja falskju, der skulle det ikke sleppa, så nå tryggspolet ikke vi Guds åre. 4 Korint 14 fra 4:30 til 8:30. 4 Korint 14, 4:30 til 8:30. Og det er ikke hætter uisen her, det er ikke vannviring av konen i uisen her. Altså det som jeg har sett, og kjenner til av sånne gavun kristne mannen, som har haft tryggvar koner som har vært passare vid hus og sort, det at de har haft det almindelig godt. Almindelig godt. Ta det som det øyre vera. 4 Korint 14, 4:30. Lete kvinnor tykkere halda tøgn i kyrkjenon, det er ikke lettere halda munn, lettere tie, lettere ha klister for munnen i kyrkjenon. Det er ikke lagt tømna tala, men tøymen boi at være under luttene, som Øysten Lauen sier. Ja, Paulus sier at her, vi løste Janne, for Timotheus 2, vi løste her at jeg løy ikke kvinno løyve til å fralæra, eller tilrenna myndløg i mannen. Det som heter til å standa som den lærande myndløgjen, som lukka som pastorer, eller lærare av Guds åre, her som menn sitter og skulle undergjeva seg til, Det er egentlig tæta mannast vi her, men jeg vil lesa vi her. Lette kvinner tykker halda tøgn i kyrkjennom, det er ikke løft tømna tala, men tømne boi er være under luttene, til å si være undergivnar, som Øysten Lauen sier. Og om ter vilje læra nærkan lut, let her spyrja sunnar ekta menn høyma, til at en skam til kvinnerne tala i kyrkjene. Kvært, kom Gods ut fra tikkun, eller kom til tikkun øynans, så sier han, om nekka mævur halde seg sjálvan a vera en profet, eller andlian, let han virkjenna at tingene som skrivet til tikkara bøyene til herran. Så det ikke bøyene til Paulus, det bøyene til herran. Så sier han, og om nekka mævur vil avvitande, let han være avvitande. Så vers 6 så du sier, om nekka mævur halde seg vera en profet, eller andlian, let han virkjenna at tingene som skrivet til tikkara bøyene til herran. Det vil si, vi kjenner du hetta ikke som bøyene til herran. Vann vil du hetta, vil du koppa hesten og høtte, så du kvarske profeter, eller andlier. Du er andlier, og du er den svigga profeter. De samme profetene, tar vilja virkjenne hetta, og lære hetta, og halda fast ved hetta, at dette vissuliga Guds
skapar ordningur och Guds ordningur som hållt eller ja Guds skipan, Guds fyrskipan som vi läser här i 4 Korint. Att Paulus mynte där att han säger fyrskipaner. Och så kommer man till det första han säger att mävren hövur konunar, Kristus hövur mansins och God fäger hövur Kristus här. Här är en ordningur här. Vi har inte anarki, vi har inte stjärnarlös i Guds rike, heller inte i kristna familjen, og kristna familjer, tar der rattar som der fylgjer med Guds ord, og fylgjer konan Guds ord, og det fungerar og som det øyra vera, så har du en familie i harmoni, her som kærløy valtar, her konan har det godt, og mævren har det godt, og bønnen i øyne har det godt. Hold sikkert. Ja. Jeg halte det at jeg nevner bare her, for jeg vil ikke lese det til så øyla nekv, men hva vi nu tar seg av mæver og kona og kyrkjegods, ta i Guds ord tar seg om biskopar. En biskopar en haksti og en stedbunnar møgnjøyt. Og det har vært kallet en omsjønar mæver, etla en biskopar. Og det til dømes en pastor, etla elstarai, det vil si at det kan være en eldre pastor, ivepastor, hvis det er en større mannjøyt. Det leser jeg om i 4 Timotheus 3:8, vi prøver å lese det nå, men her sørger vi til at det er menn. Tog han sier at konur torra skulle være så og så. Det vil si at tog biskoper med hvor til han er konu. Da vi leser om degnar, så det skulle vi lese det, lett oss bare ferdig her, 4 Timotheus 3. Og det tvattla. Først sier jeg ikke pjøs å lese det, og nå ferdig jeg til å lukke av. Samme kjert. 4 Timotheus 3. 4 Timotheus 3. Fra vers 8. Lett oss bare lese det. Hetta en sånn framsøgn om en mævur trai biskopsembete, han tror et godt versk. En biskopur må være avlastande, ekta mævuren ikke øyner ekta kona, ok, så det ikke kona, men hvordan kunne det være det annars, hvis man kjenner bøyblene? Det blir til. Ekta mævuren ikke øyner ekta kona, arvetjen, idroligur, gaun abbore, givin til gestablutnis, skikkavra fralæra, ikke givin til voin, ongin slåare, ikke gradir etter skittnumvinninge, men tålen med uger, ikke et klandersvatte, ikke avgjørende skjermur, det var ikke hevsjukur, ikke pengagrammur tvorst, og som stjøtnar vel sin egna huset. Stjøtnar, one that ruleth well his own house, det var ikke han høtt i husen. Ja, det vet jeg jo. Hevande sin i egnu bøten, og i undergjønne vi atlar sauma semen. Til om en mæver vet ikke hvordan stjøtene øyer sin egna høyn og sin egna huset, hvordan skal han teka seg av kyrkjegods? Ikke en nøyomvendinge, at ikke verande lyfter opp vid drampelete, han fattelig inn i fordøming djevelsins. Her at må han hava godt ommelig av tøymen som for 8, at ikke han fattelig inn i vannæro og snerro djevelsins. Vi leser vi bare, her er deknanar. Lukkallus mot egnane vera viriligir, ikkje tvoi tungutir, ikkje djevne til nek voin, ikkje gradir etter skittne vinninge, haldande løndardom troarenar under røynar samvisko, og let hesar òsne fyrst vera røyndar, så igjen lettar bruka degna embete, verande funner eulastande. Så sier han, enda såles mot tarra konur, så degnaner òsne menn, du tarra konur. Vera viriligar, ikkje bergtallarar, edrueligar, trofastar i ötlen lotum. Vers 12. Lät deknarna vera ekta mennar til øynar ekta kon, så tar så sannlige menn. Stjøtnande bøtnun søynun og egnu husun søynun vel. Tar stjøtna bøtnun søynun og husun søynun. Til tar som har brukt dekna embate vel, utvea til sin kjolds og gaua støvu, og mykje der vi trunner som Kristi Jesus. Halleluja. Hikk. Og vi fer òsne til Titus. Han skriver òsne til samme her, Titus er brev, langt fram etter.
Titus, alltså 208 fors. Titus 8, 5-6. Så 208 fors. För hesa grund lät det till efter av Kreto i. Att du skulle sätta i rätt lät ha loder som vanta oj och insätta äldstar. Nu tar så de äldstar. Insätta äldstar till att säga äldstar då. Det är inte ändra män som är gamla, men till män som är långst ur Kristus, som är rönder, som känner skrifterna och som kan lära om och så är, ja. Insätta äldstar i kvarjen steg, ans och i hej fyrskipat här. Så säger han, om näkar vi i avlastande, äkta mävrens ögnar äkta kono, det vill säga han är mävr, här var det trofaste böten, ikke akkard för aurikiskap eller austurlig, det vill säga ordentlig böten, till den biskopor må være avlastande, som omkjønar med vår gods. Så biskopen omkjønar med vår. Han omkjønar med vår til en som ovast som styrer, ja? Omkjønar med vår. At det var omkjøn til at det var arbeidgiver. Som omkjønar med vår gods. Ikke sjølvragen, ikke kjøtt fyrsten, ikke given til voin, ungen slåare, ikke given til skittlandvinning, men han elskar av gestabutne, han elskar av gaumannen, droeligur, rattvisur, høylavur, frahaldande. Så säger han också, haltande fast till trofasta år. Det ska vara en som håller fast vid år. Som vill år ju känner det och så är. Så som han är vår lärdur. Att han var vara förefyre, vi höllna med Guds läro, det är att anminna och att sannföra andmälarna. Andmälare till folk som mot emot det. Det finns alltid ångstan. Da jag menar blir nåstår så ska alltid finnas onkel som motar emot och vill stanna lärning emot så är, ja. Ja. Nu vi kommer ju öppna det här. För den första för till 8 tala så visst till överhuvud att konan ska inte han tycker de inte laga tal och allt det. Biskopar tar ena konumän, degnar ena konumän, äldstar ena konumän. Det vill säga att det innaste styrelseläge, östning och i mönjöten, det är inte bara i familjerna, det är inte bara i samfällan, men det är östning i kyrkjene. Kyrkjegods och gods, kanske inte folkakyrkjene, jag vet inte vad det attlar. Men här som Guds år rävor, här som god rävor, här rävor hans alla år, och här aktar vi Guds år, och här känner vi det, och här vill vi fylja Guds års forskriften. Således älskar vi Jesus. Det vet vi hans år och aktar hans år. Och det är inte gamla fablar, det är inte gamla tankargänger och gamla tankargänger, men det är Guds evige sannlöjse som vi tar om. Ja. Hver er forsyrger? 4 Timotheus 5:8. Guds ord lærer oss om det. Og ta vita vi da også. Jeg får være forsyrger til jeg vokste opp, ta pappen min. Han arbeidde. Mamma var hjemme, han var 12 vaksen, 15 år eller annet. Så ber jeg så smått å fære ut og arbeide og alt det. Og jeg minnes fra fjersunnen at det var onkra koner som arbeidet litt sinter, men det var ikke karrierekvinner, det var ikke forsyrkjaren til familiene. Det hadde et lite halvdagsarbeid eller et eller annet til å supplere, det var å hjelpe til, da. Her som det ber til, og så gjør det. Men 4 Timotheus 5:8, det er 7:23 fors, her stendur, men om nekar, skaffi ikkje fyrir sunnen egnu, og ser stekliga fyrir tøymen av sunnen egna huset, han hever avnokta trunna, og verri enn en vantryggvande. He hath denied the faith. Så det mæveren som forsyrkjaren, men ta vita vet jo. Ja. Om nekar, if any, men om nekar skaffi ikkje fyrir sunnen egna, og ser stekliga fyrir tøymen av sunnen egna huset. Og huset, vi tar langt lista av flere for det her som vi løser om biskopar, degnar og eldstar, at en som stjøtnar vel søgnen egna huset, ta det stedet her sier årene standa, så det mæveren. Og Joshua han sier, men hva mer vi viker, så vil jeg og hus mot fylke herrene.
og tar jeg med og sier hus mot, så det at han hødd i husen. Og tar vi så leser her, om nekar ikke skaffar for tar man av sin egna huset, så det mever. Hatt meveren. Tøystendet da, han hever av nakta trunda. Ikke tann personeren, eller whatever, det kunne funnet på at korst øyna nøymøtans perversjon av Guds åre, under bispe og så videre, og alt det, som jeg aldri færger næsta, eller lesa som Guds åre, eller tryggva, eller ståle på, eller ikke en gang ser nutjast og tjattalmen, eller nekka som det gjør ut. Halde med det Guds åre, som King James. Vi færger til Genesis 2:15, holdt fremst til bøyblene, Genesis 2:15. Ja, og så tror jeg. Og Herren God tog mannen og sette han inn i aldingar Edens at røtja han og at væra han. At røtja, det vil si han måtte ha akkurat gjøre som evnen. Han skulle røtja og væra, to keep. Det vil si han skulle verja han skulle passa han og vakta han, kan man säga, verja han. Så mævren fikk en oppgave her til Vorska, men han sitter omkant i kona til arbeids. Han sier omkant vi henne, hun skal røtja og væra og sort. Hva leser vi om Evo? Jo, vi leser om Evo. Ja. Vi leser til om Evo at hva det stendur at hon mauer at allen som liva det stendur også den her det kapitel 3 får ikke eie av det på nå. Men det stender at hon mauer at alle som liva. Og Eva, navnet Eva merker mauer. Så hon mauer, Adam merker mauer. Men annars Adam øysne menneska. Adam øysne menneska, så at Eva jo øysne menneska, det ikke det. Men det som viser at det moner og i Guds skapanar ordning moner og hva Gud skapte mannen til og hva han skapte kona til. Gud ikke skapt mannen og en annan mann. Gud skapt mannen og en kona, skjønner du? Ja. Halleluja. Så det til, hvor passar hus? Det Titus 2. Høyre, nekka koner som lursta, så god var sikten til kon. Og god djev til kon nøy til å være gauar koner. Og god djev mannen og tja til kon nøy til å være gauar menn. Så har vi det et godt høym. Et godt høym. Og det det som god vil djeva til kon. Ja, halleluja. Hver vi Titus. Titus 2:15. Nei, Titus 2:8-5, omskylda. Så i 294. Titus 2:8-5, men tala til tar loter som søma heilnæmare Guds lærer. Så det Guds lærer, det Guds lærer, det doktrin. Jeg finner aldra av menn, så kommer han inn til ætfer, hvordan det er vera. Det er gamle mennene først. Hinner aldra av menn vil idroligere, vireligere, frahaldande, heilnæmer i trygg, og i velvild, og i tolmauer. Hinner aldra av kvinner lukka løys, at her ver i ætfer så som sømmer heila løyka, ikkje falskir akærarar, ikkje djevnar til nek vuin, fralærarar av gavun lutum, at her med lærer hinner unge kvinner at vera idroligere, at elska ekta mennsøynar, at elska bøtensøyne, at vera hausamar, kuskar, passarar vi hus. Gauar, lutnar for sin ekna bonnen, Guds år vil ikke Guds botta. Passarar vi hus, keepers at home. Det er som mamma vær, det er som omma vær, det er som konar vær, og holdt fra mamma min og omma min, holdt at til Svaro, holdt at til Evo.
Men nu i enda tøyene blev konar gjørda til djevelsetter ressokkar. Først morda minne, rævliga koner som røyma for skarft år, svitja som mann og ditten datten, og så færa konar og stateren og krutje mot mannen og mævren skal bare, hva skal han gjøre? Han skal bare betale resten av sin løyve. Betale. Omgående sagt til at konan vil avlagt å betale mannen, hvis bøttene vilja være til mannen. Så her nekka kaurote. Lykar at det ikke, at det er satanist, og at det er ønt. Simpelthen. Ja, det er ønt. Så synes jeg vi da har sett her at Peter, han byr til høyla av nøytestamentlige kvinner hos om Sara, og lykast henne, og hava henne anda, stilla anda, og være undergjønner, og kallas som mann herre, og alt det. Vi synes det færre at det blir Genesis og 18. Genesis og 18. 8-8, så lykast det til gamla minsten. Mævren ligger utanfor og verger, det er akkurat som bøvan og steggen, steggen kommer utanfor det. Hvis det kommer for nær en Gaza-familie, så er det en som kommer rennende og pikker det. Det er ikke bøvan. Han som du tar sørst, takk ikke feil. Her var han så kvart vært, til en høgt lærd idiot. Det er steggen. Og ungene renner ikke til steggen, de renner til det som heter bøvan, og de halter seg inne. Hikk. Her så kjører vi til Abraham, han ligger utenfor Kjalti, han ligger utenfor Donnehuset, kan man sige, eller Gasahuset, og han ser at bøva ligger inne i, eller arbeider inne i Kjalten, hun er inne i husen, ja. Genesis 18, 8-8. Og Herren byrstes honen av Mamre slattun, og han sett i Kjalduren og hita dagsins. Han sett i Kjalduren og hita dagsins. Og han lytter opp egen sønnen og hukte, og så i trudje menn stod til honom, og da han sa at han har møtt tøyren fra Kjalduren, og borgte seg og møtte hjørnet. Og sier, min herre, om nu jeg har funnet indi i egen tøynen, fer ikke borster i bite fra tænare tøynen. Læt oss indra vattni i bitikkun, vira finnje og tvei føtertikkara og kvildtikkun under træginen. Og jeg vil fære etter øyne bremmåla, og trøste til djørstetikkara, etter det skulle de fære avfram. Til testvekkene er de kommet til tænaratikkara, og tar søttu, så løs gjer som du har sagt. Og hva hendte så? Og Abraham skundar i seg inn i kjaldet til Svaru, hon var her. Bøvan var inn i husen, og sier, gjer til røyar skundeslige 3 mal av funnet mjøle, knåa det, og gjer køkur oppi av grikvunni. Han gjer konen i ordre at hon skal matgjera. Hon skal gjøre dem med. Fær nu gjer kun drekka mun, og så er det. Ja. Og gjer køkur oppi av grikvunni. Og Abraham rann av størfiafylgjen, men han tykker seg at du størra. Han renner ut til størfiafylgjen til kreaturene, og han hantar en kolv, mjukan og gav en unge mann i han, og han skundar seg at tilrøy han, det var sett han unge mann, det var sett tænaren her i husen, og han tok smør og mjölk og kolven som han er tilrøyt, og sette det framfor tøymen. Og han stod tja tøymen under trægen og tøyr auto. Jeg vil vise der at Sara gjør mæt. Hun heldur seg inne, hun er heima ved hus, og han, mæveren her, han gjør henne i ordrar hva hun skal gjøre, og hun aktar, og hun motar ikke med det, hun stender her ved grøyten der og gjør mæt. Lukka som mamma gjør det, og omma og alle en atretter. Og det orskar at kone slett ikke fyrir det, det blir reier skorsten hvis mæveren skal se vi henne, hun skal gjøre mæt. Men dette stender altså i Guds år, til bøysen til se at det kan trykke og fylkja, men så halda det restsoka stevner inn i kjeldene og i Nesvik, og hva er det? Er det Sara? Er det læra koner å være som Sara? Nei, det er Deborah, Jael og Esther, som funnes her til landet var frafattelig,
och som god måtte bruka till land här fanns det ingen ordentlig mävor och så brukte han en konu här Deborah och hon var domare i Israel men landet var frafallet men det är inte megenreglan ta i tingen i ordan så finner God sig en Moses eller en Jesaja eller en David eller en Salomon. Alla de större profeterna i Bibeln är män, alla de lilla profeterna i Bibeln är män, alla apostlarna är män, och Guds biskopar och tecknare och äldstar är alla män. Så att till som inte talar till att det har problem vid Gud, till kunna bara täcka upp i han. Det är bara hans här båber, jag lär till det som skrivas stentor, inte mina meningar, men mina meningar är annars det som Guds, det är vad det går ur rätt. Han är rätt. Ja. Så är det först jag hade varit förgjord med att vi tar 2 punkter efter till först jag när har med någon det var så stor huset till 4 Timoteus 3:12 det var långt läsa faktiskt men låt oss bara läsa det efter Jeremiah 4 Timoteus 3:12 Ja. Jag haldes ner fram till att jag vet att det sannor kärlek. Jag vet att samfället det vi tar så välfärd och vi halta välfärden. Det är omkring såna ung driver sig själv som nu och så sort. Färd 100 år efter för gör det självmord. För gör det självmord här och kvart. Det fanns nästan sköna kvinnor som svag som man alltså och det onko det är så olycklig och har så inga självsmynd och allt det här. Det tror jag att det har onkan ta växa upp utan sina mammor chassar. Det får ju mer kärlekan. Det kunde inte träda pedagoger erstatta en mamma. Eller fjörde. Eller som sjukhusluncher har lärt. Det kunde ha där 20 år att träda till skola. Och ha allt möjligt. Alltså, det är inte rannskyld. Det erstattar inte en gåva mamma. Själv som man är vanlig. Själv som man är halv i arvet så är de friare än allt det här. Det är över. Hik. 4 Timoteus 3:12. Ja. 4 Timoteus 3:12. Först jötnar. Ja. Hik. Lät ägnarna vara äkta männer till öjnar äkta kono, stjötnande, bötnun synun och ägnu husen synun väl. Ruling. Jag hittar ju i enska King James prediga. Jag vet att rule till stjötna till rule. Här är inte tillfälligt jag det sån här. 4 Timoteus 3:12. Let the deacons be the husbands of one wife, ruling their children and their own house as well. To rule, det är något som en konkur eller prins gör, det är den allra högste. Men som vi långt har sagt, så är det inte utan avbyrd, det tog över till hatt som är Kristus i där. Och han säger det. Ja. Så är det sista. Hvor är det så som löjer huset? Och ta är det att han daglig raksteren. Och det är konan. Hon kan löja huset, men hon stjötnar inte. Det månar att löja och stjötna. 4 Timoteus 5:14. Vi det här till här som det är då. 4 Timoteus 5:14 som så ju. 5:14. Jag vill tillsvägna att när yngre kvinnor giftist, öjeböten, löje huset. Jag vill inte föra till motståndaren att tala höjstliga. Här läser jag ut i enska King James 5:14. I will therefore that the younger women marry, bear children, guide the house. Inte rule the house, men guide. Alltså det vill säga, det är som da jag växte upp, alltså mamma var hemma och da pappa inte var här, så var hon myndlöjtjen. Jeg minns jeg kom anna fra heim, mamma kan ikke få noen lutja syklo. Det kan godt være, men på jeg til klokken halvkun tjei til pappa kommer heim, så skulle vi spyrja pappa, du varst det? Så at, men bare hon var her, så hon løyte alt. Hon er myndløyga, det varst, men hon er ikke haksta myndløyga. Og til akkurat som du kan ha en land, du kan ha en president, du kan ha
en vice president, du kan ta guvernörer och såna till liksom under, ja. Men hur då en högsta så han högst och är det han säger han ja så är det ja och säger han nej så är det nej. Och så vidare. Halleluja. Hette det? Hette korsbord av en lackat det. Halleluja. Ja. Herre, tack för dessa stund, tack för ditt år. Vi kunne færre jøkkene til og ramse til til å minne kunne at det her, hvordan det og lese det opp, suttje det ut en år, at hver er hakst og alt det her, men at det ikke utan avbyrt, det ikke utan avbyrt, og med en herrer, og ikke gjør konsen i høyer og så videre, så kunne bøner hans være hindrast. Det vil si han byr og her er bare harsht, det er tussarst. Og to han som er iver mannen. Her er beie fire, kristne familien i fargen, at to signar og verger, og at de må være så mye eimjuk og vis, at de bodja seg under til år, vilja så vidt møvelet, at føremåne herre, og utfra hjertan og nav, akta til år, og tillega seg til år, og liva etter så vidt gjørligt etter til nåre. Det er visselige løyen til sikning. Som vi løser her, så Jesaja 3:12, at da kvinner valgte landen og i møte til året, så var det at de folk ikke var løtt. De var løtt ut av venen, og de øya ved rasa tøyna som vi løser her. At veveren kommer ikke halta, løyen ber ikke mal, det er ikke sikning ut i. Og til det som du vil, alle tunna forskrifter er i kærlaga djuvnar, kærlaga gjørtar, og i fullkomne visdømme, og tar vi et ødel, djev okkur under til år, og fyllt til år, så vil det bæra sikning. Det vil djev bæra sikning, og til det som du vil. Sikna på en ønstakan som er lusta, og lett tøym fri, fylla tar i hjørst, og tar i sinne, og løy deg fram, og Jesu navnet. Amen.